Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Pokémon Brilliant Diamond. Nå er det lenge siden jeg har sagt det. Jeg hadde vel egentlig ikke planer om at jeg skulle lage noen mer videoer på det spillet her. Men i det punktet hvor jeg tar opp det her nå, så har jeg fullført Pokémon Legends Arceus så mye som jeg vil egentlig. Jeg har ikke 100% av det, men jeg har fanget Arceus i det spillet, for det måtte jeg for å kunne fange Arceus i dette spillet, Pokémon Brilliant Diamond. Og jeg hadde jo lyst til det, og det ble en fin avslutning på Legends Arceus-serien min, så jeg kommer nok til å laste opp den videoen her etter jeg har lastet opp den, så at ikke det spoiler liksom at jeg har gjort det. Ja, så nå, du har nødt til å gjøre det i det spillet for å kunne fange Arceus i dette spillet, så yes, men nå har jeg ikke spilt det spillet her på ganske lenge. Jeg endte opp med å putte 87 timer inn i cirka i Arceus, nå husker jeg ikke på mye vi har puttet inn i dette spillet. Å herregud, 124, ja. Ikke sant? Jeg visste at det var mer, men jeg trodde ikke det var så mye mer, men her ser du det klassiske teamet, ja. Jeg hadde det veldig moro med å spille gjennom det spillet her, og jeg tror det ble 70 et eller annet videoer, så jeg... Både det spillet her og Arceus, så tok jeg meg... Jeg rushet ikke for å bli ferdig med det spillet her, jeg, og det andre også, Arceus. Jeg hadde det veldig moro å spille gjennom begge to, og tok tida mi, definitivt. Men, som sagt, nå skal vi fange Arceus før jeg babler for mye. Vi skal tydeligvis... Jeg søkte litt opp. Vi skal opp her for å hente det itemet her, som dere ser her, den pokebanen her. Azure Flute. Den trenger vi. Og den brukte vi også i Legends Arceus for å kalle på Arceus. Alt annet tror jeg vi har gjort for å kunne trigger at vi kan fange Arceus. Vet ikke hva, vi fanget alle andre legendariske her, og det tror jeg hadde et par bonusvideoer jeg gjorde. Sist så tror jeg egentlig jeg bare beseiret Elite 4 en siste gang, tror jeg. Og så nå er jeg på Pokédexen. Vet ikke hvor mange det er totalt her. Vi har fanget 328 av hvert fall 397 som vi har møtt på. Det er sikkert flere jeg ikke har. Ja, du ser her mange. Jeg har ikke fanget Weedle og sånt nå, for den fanger du vel bare i Shining Pearl. Ok, men vi kan egentlig... Nå husker jeg ikke hvordan det flyr i det spillet. Jo, det var selvfølgelig Town Map, ja. Skal vi se. Jeg tror vi kan ta turen opp nå, og vel, jeg lurer på om det var en måte at vi måtte trigger et eller annet, men jeg tror ikke det stemmer. Jeg tror egentlig vi bare skal ta turen opp hit. Altså, er det Spear Pillar vi skal til? Her kan vi ikke... Jeg tror vi er nødt til å gå dit, men det skal dere selvfølgelig få slippe å se at jeg gjør. Ja, men jeg tror ikke det er noe mer... Jeg trodde det var noe vi trengte å gjøre angående å prate med en eller annen dame på... Med en eller annen bygning. Men, ja. Jeg tror vi tar i hvert fall avsluttet. Jeg kommer tilbake når jeg har fått ta turen opp til... jeg tror som sagt det er Spear Pillar. Vi skal gjennom masse huler, som sagt, og sånt. Og det trenger ikke dere å se på. Og så skal jeg bare søke opp før jeg gjør det kjapt om jeg er nødt til å prate med hun dama som jeg tenker på da. Så ja, jeg er straks tilbake. Ok, da er jeg tilbake, vet du, folkens. Da er vi klare til å fange Arceus. Skal vi se, jeg vil først save. Så jeg skal skru ut og save den også i tilfelle jeg er uheldig og killer den. Ta på battle effects, så det skal se litt kult ut. Skal vi se, hvor er autosave? Der ja, off. Det skrur vi av. Og så søkte jeg på litt, for jeg tenkte, fader, vi har jo ikke fanget Arceus. Og samme som den, sånn som Shaymin, så er det en event-pokémon, og det var tydeligvis i april. Jeg tror jeg husker det, men jeg tror aldri jeg gjorde det, av en eller annen grunn. Altså, jeg har jo ikke tenkt 100% til det spillet her heller, så det er ikke så farlig. Jeg hadde sikkert ikke brukt den heller, hadde jeg fanget den. Men, så da får jeg heller bare trade med noen, bare så jeg får den på Pokédexen, og så viser jeg det hele tatt. Ja, hvis jeg har den sløst på den så veldig på Pokédexen, men... Som sagt, det var i april, så du måtte claime en sånn mystery gift, og det var et member card eller noe sånt nå. Og da kunne du gå i en sånn landsby ved sjøen der og prate med en fyr, og så kjørte han deg til en øya som du kunne fange Arceus da. Nei, Arceus sier Darkrai. Men som sagt, det er ikke så farlig. Men det var det jeg var redd for, at fader jeg ender til å fange den for å fange Arceus, men det må jeg heldigvis ikke. Så vi skal i hvert fall få fange Arceus. Vi skal ta og spille fløyta nå, vet du. You play the Azure Flute. Det var samme sangen som vi spilte i Legends Arceus, det vet du. Veldig kult, så kommer det vel en trappa igjen, ja.
Trappen opp til Gud. Arceus er tydeligvis guden i Pokémon. Nei, det er kanskje gud i Pokémon. Jeg vet da faen, tror jeg. Men ja, da fikk vi det til i hvert fall. Her så fanget vi vel Dialga tidligere. Long Stairway Appeared. Men ja, akkurat samme sang. Den lyden vi går opp da. Akkurat samme... Da kan jeg, burde jeg kanskje se ved her også. Som sagt, i hvert fall samme sang og samme ting som skjedde her når vi møtte Arceus i Pokémon Legends Arceus. Det var her kanskje at Arceus var level 80. Det er fullt mulig. Men det er mye jeg har gått gjennom for å få møtt deg, Arceus, så nå, hvis ikke jeg fanger deg nå, så blir jeg irritert. Dodogeon! Og det er mye vanskelig å fange legendariske Pokémon, eller Pokémon i det spillet her. Det er ikke kjempevanskelig her heller, men i Arceus så var det jo nesten litt latterlig hvor lett det var. Men, ok, da kjører vi på med Thor. Veldig kul bakgrunn her. Arceus, du var level 80 her, ja. Det var det jeg trodde han var i Arceus også, men det stemte ikke. Vi starter med en Thunderbolt. For å forhåpentligvis paralysere den. Jeg brukte Recovery, ja. Jeg burde egentlig begynt med å kaste en Quick Ball, det glemte jeg. Men det kan etter bli et litt lengre video det her, for det er definitivt ikke like lett å fange Arceus i det spillet her. Jeg tror i hvert fall ikke det kommer til å bli. Future Sight. Veldig intens musikk i hvert fall, det skal sies. Ok, ikke noe Critical Hit nå. Og ikke noe Recover. Ok, bra. Ikke Recover. Takk. Jeg kan ikke bruke det igjen, vet du. Ok, da! Som sagt, det er dumt at jeg ikke har noe... Jeg burde egentlig ha tatt med noe Thunder Wave, eller Sleep Powder, eller Hypnosis, noe sånt nå. Ok, skal vi se Pokeballer. Jeg husker faen ikke knappene på der, for det er så lenge siden jeg har spilt det. Jeg har vel brukt Masterballen, ja. Nå husker jeg ikke hva jeg brukte det på, men det beste er vel egentlig Ultraball først, og så gå over til Timerballer etter hvert. Ja, vi prøver det. Første ball. Men veldig kult at jeg endelig kan fange Arceus i det spillet her. Du ser jo ikke en dritt da, for den havner jo rett foran sola der, så... Spennende Future Sight, men nå blir jeg skadet han da. Vi ser hvor mye skade det gjør. Neida, det bare kilte litt det for Thor. Kjente ikke det i det hele tatt. Ok, vi fikk ikke et eneste rist der. Hadde det her vært Legends Arceus, så hadde jeg sikkert fanget han. Så som sagt, jeg kan enda at det blir en lang video, men det... Får bare være. Jeg tenker det blir en bra avslutning på den... Selv om egentlig den serien her har fått en avslutning, så blir det kult at vi fanger Arceus her også da. Og veldig kjipt, selvfølgelig. Åh, veldig kjipt selvfølgelig at ikke jeg fanget Darkrai når jeg hadde muligheten til det i det spillet her. Men det var en, som sagt, en event-Pokémon, og det gikk jeg glipp av. Men som sagt, det kan hende jeg har noen i min vennomkrets som har fanget han, og at jeg bare kan få trade av sånn at jeg får den på Pokédexen. Som sagt, jeg har ikke planer om å 100% i det spillet her og fylle ut hele Pokédexen, for... Jeg vet ikke hvor mange Pokémon det er i den Pokédexen her, men det er ganske mange. Så... På meg så er det ikke så farlig. Og jeg føler meg ganske ferdig med det spillet her, sånn... Egentlig, fordi jeg har jo gjort alt jeg har lyst til å gjøre, og... Ja. Så som sagt, det er ikke så farlig. Nå skal jeg ta og søke på... Jeg er litt spent på å se hvor mange Pokémon det er på den Pokédexen i det spillet her. Jeg tror jeg skal gå over til Timerballer nå, faktisk. Bruk Recovery igjen. Da brukte du... Ja, du brukte Recovery, ja. Da må vi ta en ny Thunderbolt. Håper at ikke vi crit der, da. Veldig intens musikk, Arthur. Ok, vi tør ikke å ta noe nytt move her nå, så vi må bare begynne å kaste. Ja, to rist, det er det meste vi har hatt så langt. Bare spammer vi timerballer egentlig, helt til det går. Rist, fortsatt. Men det er jo sånn det skal være, sånn som det er, at det er vanskelig å fange den.
Ja, ikke sant? Jeg hadde 300 et eller annet Pokémon som jeg hadde fanget, og så er det totalt 493 Pokémon med de første generasjonene på det her. Og noen av de kan jeg jo ikke fange i det hele tatt, fordi jeg må ha en som har Shining Pearl. Nå har jeg to venner som har Shining Pearl. Han ene har ikke spilt spillet fortsatt, tror jeg. Selv om jeg kjøpte det til han i bursdaggave. Og han andre har fullført det to ganger. Så jeg kan i verste fall spørre han som har fullført det to ganger om han... Altså, men har jo ikke han... Han spilte vel ikke spillet når det er dem til å holde på. Så han har jo ikke Dark Ray i hvert fall, men han kan sende meg de Pokémonene som er eksklusive for Pearl, da, for han skaffet seg Pearl. Så... Ja, men som sagt, jeg har ikke tenkt 100% i det spillet her, så det er ikke så farlig. Jeg vil bare... Når jeg fanget Arceus i Legends Arceus, så da vil jeg også fange den her, da. Det er det som er planen. Da mistet vi Thor. Men, du holdt en bra... Du gjorde det bra, du, Thor. Jeg tror i hvert fall ikke jeg har noen som har noe... Nei. Skulle lært han Yoda også noe greier, kanskje. Men det bytter ikke sånn plates og sånt da, men nå vil jeg ikke... Jeg vil ikke kille den, da. Skal jeg kaste ut Nagini, kanskje? Så hvis den bruker Recover, så kan jeg bruke Crunch. Lowrer vi attacken hans litt også. Alright. Tar vi ball til. Vi får se hvor lang den videoen her blir. Og hvor lang tid, spesielt hvor lang tid det tar å fange den. Recharge, ja. Brukte Hyper Beam. Jeg angrer på at jeg ikke prøvde en Quick Ball, for det kan jo ha utrolig flaks at det faktisk skjer. Der, ja! Tenkte at vi fikk tre rist, men det var mer enn bare tre rist. Det var at vi faktisk fanget den. Tok ikke alt for lang tid, det. Vet ikke hvilken Pokéball vi var på, ja, men Arceus data will be added to the Pokédex. It is described by mythology as the Pokémon that shaped the universe with its 1000 arms. Ok, ja, for som sagt, for å fange den Pokémon her i Shining Pearl og Brilliant Diamond, så var jeg nødt til å fullføre Arceus og fullføre alle mainquesta, og beseire slash fange Arceus i det spillet, så... Ja. Veldig kult å ha han i det spillet her også, selv om jeg ikke kommer til å spille sikkert det spillet her så mye. Jeg gjør jo ikke det nå når jeg egentlig har gjort det jeg har lyst til å gjøre her, men veldig kult å ha fanget han. Jeg kaller han Gud her også, samme som jeg gjorde i... Så jeg tenkte bare skulle ta og sjekke inn litt frem her. Leftovers. Jeg putter den i baggen. Veldig nice, da har vi fanget Arceus, vet du. Se på den bakgrunnen, da. Holy shit, det her må jeg nesten ta et bilde av. Ta litt bilder av det, vet du. Repel, ja, ja, det er greit. Alright, da har vi fanget Arceus i det spillet her, vet du. Veldig, veldig kult. Og jeg, som sagt, hadde veldig moro med å spille gjennom det spillet her også på kanalen, altså med samme som Legends Arceus. Vi har fått mange Pokémon-spill i det siste, og nå er det to til som jeg egentlig tenker å spille på kanalen etter hvert, og det er Sword og Scarlet eller Violet. Så det er definitivt kult. Ok, skal vi ta avsluttet i heimen, jeg tror. Og jeg må komme meg ut. Men jeg har vel et escape rope, tror jeg. Jeg gidder ikke å gå hele veien tilbake her nå. Håper jeg virkelig at jeg har et escape rope på meg. Escape rope, ja. Sett meg et sted som jeg kan fly. Ja, og det her er jo en remake av et spill som jeg vokste opp med på Nintendo DS, så selvfølgelig så skulle jeg ha et playthrough av det spillet her, det var jo ikke tvil om det. Og de har jo lagd en del remakes i det siste Nintendo, men det... Når det er så lenge det er remakes på spillet som jeg liker, så... For meg så er det helt greit da, men ja, de kan jo ikke opp og si charge deg full pris for det da, og det gjør de heldigvis ikke. På alt hvertfall da, heldigvis. Ok, skal vi walk together with God? Den var liten. Jeg tror det skulle være mye større, ja, men det er... Løperen slash sveveren. Veldig kult. God is trembling. Oi, oi, oi. Nei, men veldig kult. Da har vi Arceus i det spillet her også, vet du. Skal ta og sjekke litt kjapt på statsa. Veldig kult.
Nummer 493. Quiet Date by Nature. Ja. It Came From Hall of Origin. Dato, it's mischievous. It likes dry food. Multi-type. Changes the Pokemon type to match the plate it holds. Ja, så hvis vi gir inn en plate, så skal den få den. Nå vet jeg ikke om jeg har... Jeg har regnet med at jeg har... Bare se movesa. Healing Wish, Future Sight, Recover og Hyper Beam. Skal vi prøve å gi inn en plate bare for å se om den bytter... For jeg tror den skal bytte farge også, skjønner du? Earth Plate. Nå ga jeg en Splash Plate i Legends Arceus. Jeg tenkte jeg skulle gi den til den her også, hvis jeg har det. Der er Splash Plate. Give to God. Give it to God. Der vet du, der er den blå. Veldig kult. For da hadde jeg ikke en vann-Pokémon i Legends Arceus, så da ga jeg en blå, eller en sånn, for da, har jeg, da kan jeg bruke vann-move, så jeg regner med at den får da et vann-move. Eller er det bare typer som jeg snakker om da, for da står den at den er water. Nei, den har ikke noen vann-moves, nei. Men da blir vel et av movesa liksom, jeg tror det skal bli i hvert fall vann. Ja, jeg er litt usikker. Men, veldig kult. Da tar vi avslutter her, folkens. Det var egentlig det eneste jeg tenkte å gjøre her nå, siden jeg hadde fullført alt det jeg gjorde nå på Legends Arceus, så ville jeg gjerne fange Arceus i det spillet her også, så nå har jeg gjort det. Så da er jeg ferdig med både Legends Arceus og det spillet her. Til det popper opp noen nye oppdateringer. Det kan plutselig i fremtiden hende på det spillet her, at det blir et event for å fange, ja, jeg vet ikke, en eller annen type legendarisk, og da kan jeg komme tilbake til å gjøre det. Vi får se. Uansett, tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder til å se mer Pokémon på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse Pokémon-seriene. Det hjelper seriene veldig mye. Noe som er på kanalen er veldig mye, er hvis dere abonnerer. Vær så snill og gjør det, folkens. Hvis dere har sett opp til det punktet så langt inn i videoen, og dere fortsatt ikke har abonnert, så skjønner jeg ikke det. Så vær så snill og gjør det. Det hjelper kanalen så utrolig mye, og vi er nødt til å få den kanalen her større. Over 3000 videoer med bare 300 abonnenter å vise for det er ikke... Ikke bra nok, så jeg håper virkelig at dere tar oss og abonnerer, pluss at det er helt gratis å abonnere på kanalen min, det koster ikke dere en eneste penge, det er det eneste dere trenger å gjøre er å trykke på en rød knapp som det står abonner på, så blir dere blant de kuleste menneskene i hele verden, i mine øyne i hvert fall. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, ha det bra.